står jo rett ved siden av, tar jo samme bilde. Det er jo bare... Ja, men vi kan ha to når vi først har det. Er det flere som har spørsmål? Vi er veldig glad i numeriske svar. Hæ? Det var 2 spørsmål på en gang. Og så ble det ingen. Nei, nå er det 3! Og vi kan bytte til TV 2. Ja. Er du helt... Hvorfor klapper du? Jeg har ikke sagt ja, er du glad for at du vil stille spørsmålet? Kan du bytte til TV 2? Yes! Yes! Vi kan jo sikkert gjøre det, men jeg tror de betaler dårligere. Ja, men de er altså ikke så flinke til å ta vare på folkene sine, tror jeg. Nei, men de har jo mye flere seere, selvfølgelig. Det er mye flere seere, det er det de kan lukke med. Nei, det er det. Jobber du i TV 2? Ja, det gjør du ikke! Møt oss utenfor deg, bakgaten, så finner vi ut av det. Ok, siste spørsmål. Her, hva sa du? Du har et spørsmål? Nå må alle være helt stille. Jeg har et svar. Vi må rett og slett vise noen andre som skal være med her i dag. Vi skal ikke gjøre dette alene, selv om vi helst har lyst til det. Min dame her, mot Karl Fredrik Helle Bakklandet!